Og Jesu navn I morgon. Hikk. Grunden til trygg vi vi som tryggvande ikke kunne og ikke må og ikke øya at åka okkun saman vi G-Strongs-festivalen av Gøtesande at la framsøknar flotjenun og anna bras det så innlysande. For det første så hevda vi okra vittnesbord gjerra hva vi som tryggvande signalera for heimen om hva vi gauteka. Og det tryggvande gauteka det her, så okra hjärsta åpe for tøy og vil tøy ta besta. Og hva det? Ja, men det fænaskaper. Og at innskja fænaskapet vindu seglene, det ikke bare fænaskaper? Sjå man det det. Så hva sier det om okkon I frøymenon? Jeg vet akkurat lykka som teg. Varst du at okkon saman vi høymenon oi, elskap jo euratvis jo synd. Det synd, til fremja synd. Til styrstja synd. Vi må ikke styrstja euratvis jo synd og anstigt av gjørende. Vi ljus og salt av gjørende, og vi av en øren rujtje, vi av en annan herra, vi av ljusen og heimren av myskren. Og vi vilje ikke at ønskaperen og djevelskaperen skal ha framgångt og slå raut og næla og veksa I landen. Og I ødloføren ikke vil to til så har vi 8 siden vitte til 2 år til vend om. Det ikke rattstidla vittar. Så avvist ting vil en tryggvande ikke styrstja. Han vil annakvart tretja seg og åndkja ut a gjerra, etla standa, enn betre standa du I møte og tala du I møte. Gjeva du I møtstøvu, evduga da, tala etui. Tala etui. Det stender I Efesus brev 5:11. Boja. Så kallt inn I bilen en morgon. Får ikke bli. Og her vi ikke samfunnet. Vi hinner avfrukt som verskene av myskre, men heldur og ratta seg til høyr. And have no fellowship with the unfruitful works of darkness, but rather reprove them. Reprove til at avtala og ratta seg til. Heldur og ratta seg til høyr. Hvis du samfunnet vitta og færst å pøyta, hvis du einhver gjerningur ber frukt, og einhver gjerningur annakvart av godi eller av djevlenon, annakvart av ljøsnon eller av myrskrenon, og einhver gjerningur fær sinna frukt og sundum. Vi vera dømt eller få løn etter okkara verskon. Vi kan ikke bare si at ja, men frelst, det er alt ordna. Det så babsa litt som det kan være. Og så kan jeg bare gjøre kvetmerlister. Fære på I kvetmerlister. Og ditten og datten. At det dundrande falskt. Her vi ikke samfunnet. Vi fruktsomme versen av myskre, men heldur og I ratta seg til tøyr. Og I ratta seg til tøyr. 17:6. 14. Vere til ikke av javnlian I åkeier. Av javnliane åkeier. Det vil si at åk, det det som oksar hadde åsar. Da så det 2 åk av oksen, så snakk åk. Det var en gang I 1 oks, det var 2 soi, og så var 2 her, kanskje 2 18 kanskje fløyre. Tog jeg skulle klare å pløve til her, du varst. Tog var et åk, I var ombord, og hvis det var avjant,
så drakna I øremein, og så bær det ikke fram, så gikk det ikke. Hvis vi vet åka okkur saman vi vantryggvande, og at la fara pløa saman vi tøymon, så hvis vi pløa annakvart Guds ekkur, etla verski tja satan, versk myrskursins. Og heimsins bøten, som ikke kjenner god, de kommer ikke a pløa vi okkur. Så hva skal vi fara pløa vi tøymon til? Pløa vonskunar ekkur, og så elskaparins fræ, og hesta elskap og fænaskap av hjørne. Hvert hånden hoksa til virdugon, som færre på I framsøkten. Etla som velja godlesar, reivara signande, fæna politikarar. Hvert hoksa til virdugon. Og så kallar det ikke tryggvande. Været det ikke av janlian I åkair saman vi vantryggvande, til at kvann felaskap hever rattvise vi avrattvise. Rattvise til av gode, avrattvise av satan. Kvann felaskap. Skal det spenna saman og javnast ut, ta javnast ut. Anna vinner av øren, ta smittar kvart anna, ta litar kvart anna. Vit øya at vera ætskilt og hava samfellag vi god og vera størst under hans anda, så at det som vit avvirka, så at vit avvirka og lita heimen, og ljós og salt I heimen, så at vi doa til nekka hjørne. Det sier Jesus, have salt ut ikon sjálfun, men om saltet dånar, ta nytta det ikke til nekka, utan å vera blekka ut og trakk under mannaføtter. Vit ta saltet. Hvis vi ikke har ta salt I okon, så blekar god okon ut, og vi vil trakk under mannaføtter. Hok som tjenast ver. Du vil en godlesan politikara, og ta du styrstjer og løyver godløysingun, at det var valgt I landet nun. Hva fellesskap hever rattvise vi avrattvise, og hva samfelle hever ljós vi myrskur, vi lauser på en diane. Hever ikke samfelle vi versen av myrskre, myrskursens versk, men heldur og ratta seg til dør. Og nu og ratta seg til tikkun, som skulle øydes for å være ljósens bøten, og heva samfelle vi verskren av myrskre, og styrkja til. Jeg halte jeg suttje vel, hva tid egentlig til som gjerra det her. Det er åkt ved myrskre, det truvast her, det søkje her, det var nøsna tannveien, tog det elskada, tog det åpenbart av tog. Det damer meg slett ikke. Det tåler jeg slett ikke at jeg suttje på. Og hva samklang, which accord, du kjenner til korder, til harmoner, til en klangur, til en akkord. Her er en trusje for at tøvnar tar koma, og at det harmonerar, ljøva godt, eller fullt ut. Hva samklang, what accord, hva samklang hever Kristus ved Belial. Hvis Belials prestar og tjänarar för att spela samman vid Kristi preston och tjänaren, det kan känna någon samklang, han Lutzen. Eion Jakobsen. Og Magne. Det halta tid at det kunne blanda at det kunne vi øyt og kvørst og det halta at det skal få samklang, samklanger, alt godt. Og så ble Kristi navn bare dri I jøkken kosten som underhalt. Underhalt. Og det som det enda vi til, det enda vi bare spotte. Hvem samklang hever Kristus ved Belial? Eller hvem parst hever han som tror vi er vantryggvante? Hvem parst hever to som trust vi er vantryggvante?
vi i heimen, og vi skulle arbeide med arbeid her og sånt. Men det avvis ting som vi ikke må blanda oss på i. Det er det som lyser der. Det er det som voiser der. Og hver seming hever Guds tempel vi skurgodar. Hver seming, hver semjo. Kan det semjast? Semje her i middelen, ikke døylemål? Og middel Guds tempel og Satans tempel? Så det tid fullkomlig frafallen. Til at tid tempelins livande Guds, og han så god har sagt, vi tempel. Gud bor i okkon. Og han så god har sagt, jeg vil bygge ut høymon og geng ut høymon, og jeg vil være godtørra, og de skulle være folk mot. Hvers vegna merker av hver grunn, wherefore. Hvers vegna, kan man säga tess vegna, så kan man säga hvers vegna. Tess vegna merker av torre grunn, hvers vegna merker av hver grunn. Av hver grunn. Hvers vegna kom ut fra i middelon torra. Kom ut fra i middelon torra. Det var her i middelon torra, men kom nu ut fra i middelon torra. Come ye out from among them. We were among them. Now we are coming out from among them. Kom ut fra i middelon torra. Det vil si vi skulle ikke være blanda i samme utom mer. Skilja okkur et. Og være til det atskild, sier Herren. Og nem ikkje vi hin eurøyna lod, og i framsøknarflotjen, og av G-Strongs-festivalen, og av Göttejegg. Og i Götte, ja, vi Göttejegg. Sier Herren. Og nem ikkje vi hin eurøyna lod, og jeg vil tekke møte til kun. Herren tekker møte tøymen som gjer hatt, som skiljas, halgas i Herren og liva rundt, og en særlig hatt. Det stender til og Timotheus av brøven om kjær som til høyers, og kjær som ikke som til vannhøyers. Og det i en hus kjær av gudle, og kjær av silver, og kjær av treie. Vi skulle være kjær av gudle, kjær til høyers. I alle tid som ikke legger noe i etter, det trykker egentlig ikke av god. Det kan skal vite av god til, men det kjenner oss ikke! Det er sannløgjen om det kom. Og nem ikkje vi hinn eurøyna lot, og jeg vil takke møte til kun, sier Herren. Og jeg vil være til kun feir, og til skulle være siner, moiner og døtter, sier Herren allmåttoe. Jeg vet vel at man gjer til, man hever sutt, det å si hver du planta over, hver dina røtter. Men her lærer Guds ord, og hver åka du det samme vi, hver gang du samme, hver gang du hånd i hånd vi. Og hver du fellesskap vi? Fellesskap, det merker av javn og føtte. Og hver en samklang av Kristus og Bella, det kan ikke spela saman. Det spiller ikke samme le. Det spiller ikke samme le. Så det kan ikke blantas. Men jeg vet vel, det skulle si, Janne, at vi som tryggvande, vi kunne være kattlet og sendt affære ut. Her som vi ikke vil det være. Her som vi ikke trøyvast. Og her som myrskri sjálvande. Sjálvande. Jeg var i Hetland i 5 måneder i 96. God sendte meg affære her, og smuja i kjønne mann om dagen, og vittna om kvalitet om nottena. Og anden blir jeg sendte meg bøgnløys, innan barrer. Og jeg har aldri vært innan barrer med løyve. Traktater, lomman og sånt. Så kom jeg inn her. Jeg har ikke hjemme her. Men jeg får så ivrig kjett med et glas av kola hver kvalt.
og sett meg ved et bord, og kom i prat vi 2, 3, 4, 5 folk kvarskvald, gav dem traktater, vittnei. Og han forstod jo utanfor og tåsa vi en mann til klokken 6 om morgenen. Han har snakka spurningar. Og det dalka jeg meg slett ikke. Du vet, jeg var totalt ugode, og han sendte meg. Men jeg var ikke åkavur sammen med tog. Jeg underhelt ikke her. Her var han ikke samklankur. Jeg slapp av boa. Hadde noe ting å hokse om, og det er ikke å hokse om deg. Og Jesu navnet. Amen.